Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. På denne dag, 5. januar 1973, ga Bruce Springsteen ut sitt første album. Bruce Springsteen, han er en artist som jeg med tiden har blitt veldig fan av. Jeg har et favorittalbum av Bruce Springsteen, og det er Born in USA. Men selvfølgelig så synes jeg jo at, generelt så synes jeg at Bruce Springsteen har fin musikk. Han har det altså, virkelig altså. Og sist han var i Norge, så hadde jeg så lyst til å dra på Bruce Springsteen-konsert, men jeg fikk ikke skaffe meg billetter. Jeg sier billetter fordi at jeg pleier å ha med meg noen når jeg skal på konsert. Men forhåpentligvis så tar han turen innom Norge igjen, og da gjelder det å være kjapp ute. For billettene går med en gang. Så Bruce Springsteen, han er virkelig et talent, altså. Selvfølgelig er jo alle artister det. Det er jo derfor de er artister. Bruce Springsteen, han får meg til å føle meg, men han får meg til å føle meg vel, altså, og godt humør. Det gjør han, altså. Han har den effekten, for å si det på den måten, da. Og det er ganske stort at en artist greier det, og det, altså, jeg vil jo si at Michael Jackson greier det, Bob Marley greier det, også Bruce Springsteen. Og det er veldig stort, altså. Så, ja. Og jeg velger å lage denne videoen fordi jeg synes at Bruce Springsteen har veldig fin musikk. Og på denne dag, 5. januar 1973, ga Bruce Springsteen ut sitt første album. Og jeg velger å markere det, for det synes jeg er noe som jeg vil markere ved å da lage en video. Om jeg ikke prater kun om det, så for jeg tenker at da blir jo videoen veldig kort, ikke sant, hvis jeg skal si det, ikke sant, at på denne dag, 5. januar 1973, ga Bruce Springsteen ut sitt første album, ikke sant, og så hvis jeg ikke skulle sagt mer etter det, så da blir jo videoen veldig kort, så da tenker jeg det er greit å prate om Bruce Springsteen generelt etter at jeg har sagt det, da. Så det synes jeg er greit. Og jeg har blitt veldig fan av Bruce Springsteen med tiden, altså, jeg har det. Og jeg håper at jeg får dratt på Bruce Springsteen konsert. Jeg håper han tar turen innom Norge igjen, altså. Det håper jeg virkelig, altså.
Det håper jeg, altså. Come back to Norway, Bruce Springsteen. Yes. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes.